Man gikk for å sove, synge jeg. God natt, når du smiler og forsvinner, min skatt. Da blir allting bare minner, god natt. Vår aften måtte jo bli en gang forbi. Jeg vet jo at klokken går mot ett, og jeg vet at du sier du er trett, men jeg vet at jeg også har en rett, den at jeg er glad i deg. God natt, når du smiler og forsvinner, min skatt, da blir allting bare minner. God natt, vår aften måtte jo bli en gang forbi.